God dag, og hjertelig velkommen tilbake til Sjåfjord. For noen uker siden så var jeg og en av mine beste venner i Skien og handla. Da hadde jeg med en liten overraskelse som dere ser på skjermen nå. Og den overraskelsen, den var en del som jeg fant som titlen var til Office-et. Delen skal være rett bak dere, men først så skal vi gå gjennom hva den delen er. Den delen har jeg ikke åpnet før den dag i dag, og det er disse. Nanonys Aurora. Ok, så det første vi gjør er å ta fram tapetten. Tapetten, faktisk. Og så bare napper vi opp plasteret som holder lokka sammen. For dere som ikke er kjent med dette produktet, så kommer det til å ligge en link i beskrivelsen, hvor dere kan liksom gå inn og se på andre videoer som har brukt disse. Det er 9 stykker av disse trekantene som kommer opp her, og de veier så innmari mye, det kjenner jeg allerede. Og de funker med Alexa, som er veldig bra. Nå kommer hun til å lage et eller annet. Nei, det var fint. Men klokka skulle gjøre. Og så har du en sånn egen app på mobilen, og dette kittet er det spesielle kittet hvor man... det er appen, ja. Og det spesielle kittet er den her. Det er liksom den versjonen med en sånn der type musikkaktig ting, sånn at den kan følge musikken, og det er veldig kjekt å ha. Faen, jeg får... Jeg vet ikke om den skal falle ut, men det gjør jeg ikke, så det er veldig liten. Herregud! Jeg fikk en opp til slutt. Ja, så her har vi noen eksempler av hvordan det kan se ut. Man kan kjøpe flere og ha så mange man vil egentlig. Koblet til en her, så ser du en som har noen bak setter på her. Og en liten form her. Her ser du noen som har noen tone fra sånn, en åttende eller noter. Og så videre og så videre. Men dette her er bare 9 stykker, og det var de jeg hadde lyst på. Fordi jeg lagde en design som dere ser på PC-en min der. Og det er en set selvfølgelig. Som da utgjør 9 trekanter akkurat, så der var jeg veldig heldig. Alt var planlagt fra starten av når jeg fant ut at jeg skulle helt et sett. Ok, skal vi se, hvis den flotte hjernen min finner ut hvordan man åpner den her, jeg tipper det er noe ut her. Ja, det er det. You ready? Å herregud, de var store! De var så mye større enn jeg hadde forventet. Nå er jeg klar til å ikke åpne de her før nå. Men la oss sette i gang og få de hengt opp, for det er mye mer som skal skje. Ok, så vi tar bare kjapt igjennom det som er i kittet. I kittet så har vi disse trekantene selvfølgelig, som er sykt svære. Og de var veldig rette også. Og de har liksom innganger på hvert sitt hjørne, slik at man da kan koble de i hverandre i den formen man vil. Disse trekantene er meningen å klistre direkte inn i veggen, så derfor får vi jo med veldig mange dobbeltsidige, sterke teiper som NanoLeaf lager spesielt for disse lysa. Så får vi med en liten klistermerke og laderen til den. Med denne her, som da er den musikktingen, som man da kobler til, trykker på, så følger den til musikken, trykker på, så følger den ikke til musikken. Så har vi de main outlet, som da kommer til å henge slik, og så er det den som da gir strøm og kontrollerer alle nanolysa, i tillegg til at den er wifi connecten for mobilen. Imellom hver av disse leddene, så får vi med sånne ark. Og det er jo så kjekt, for da kan jeg henge opp arkene med sånne der tyggegummi, og så sjekke hvordan setten går til å bli først, i riktig størrelse og sånt. Og se om det passer, før jeg da klistrer til på veggen og skiter til hele rommet. Så da skal vi se hvordan det er. Så da, jeg vet ikke om dere ser det fordi alt er hvitt. Jo da, dere ser det. Nå ser dere det at vi har teipet det her på med svart gaffa der, for jeg ikke fant noe sånn der lære tygghus. Så skal den ene kontrolleren, som da skal kobles til i strømmen alt sammen, ligge her nede, så den er ikke synlig. Ikke noe kabel er synlig når man sitter og gamer, kun når man står. Og så er det sånn at de da kommer til å henge over hverandre, og da gir hverandre strøm og signal. Og den er liksom blitt plassert i midten. Helt perfekt, helt fint, alt sammen. Og her er jo disse 9 platene som nå skal kobles til, og det her var den der jeg snakket om. Så her er vi. Se på det flotte greiene her. Se. Fantastisk. Fra at jeg bare satt og hadde en liten drøm og en liten plan, til at vennene mine begynte å le på meg, til at jeg da begynte å komme nærmere og nærmere og nærmere, nærmere og til virkeligheten. Gutta, jenter,
alle som ser på, uansett hva du er, eller hvem du er, følg dine drømmer, og ting kan bli achieved. Se på det fantastiske her! Se på det fantastiske her! Den her er ikke ordentlig satt på enda. Det er rett og slett på grunn av jeg er ubestemt om, eller er ikke 100% bestemt at det skal være der eller der, og jeg vet ikke om den der skal være der, eller om den skal være på toppen her. Jeg har prøvd begge deler, men den ser best ut når den er bak der. Fantastisk. Nå skal vi prøve å koble den til og se hvor bra det blir. Jeg holder denne i den ene armen og plugger inn i den andre for å få... Min ekte reaksjon. Se på det her da. Så gutta. Og jenter og alle som ser på. Vi er koblet til. Ok, det er ikke så veldig bra at det synes, men her ser du liksom styrken. Og den kan jeg liksom styre. Nå er den på 7%. Og nå går den oppover, bare på 40% så er den så sterk, herregud, de er dritsterke, se på 100% da! Det er jo de jobber så sterkt at man ikke kan se det. Ok, så vent da, hvis vi setter den på 60-ish, så får dere sett hva det er for noe. Nå ser dere det er oransje og hvitt som lyser overalt, og det er fordi det her er en ting som kalles Nemo. Nemo er en sånn theme, som tydeligvis er sånn at den lyser hvitt og oransje. Så kan jeg skru den av. Totally, alle sammen. Da går de sånn sakte fint av, eller på, da går alle sakte fint på igjen. Herregud. Det kommer selvfølgelig en tech-series, selvfølgelig på det her, og det skal vi se til neste måned, men akkurat nå så får det holde for nå. Girlfriend, you gotta get it right.